Andreas første gule kort. Det gikk til Jenaker-spiller nummer 1. Andreas, varsø. Enkelt da, Rudi! Thank you.
gang med andre omgang. Stillingen etter første 3-2 til Jenhaker. Og det går ikke lenge før det står 4-2 til Jenhaker med spill nummer 20, Fredrik. Alexander Temte har gått ut og nummer 9 Håvard Stavn har kommet ut. Hjelp av dette! Hey!
fort.